Ja, gratulerer Jonny. Nå smaker vel jordriva bedre. To poeng smaker alltid godt, og i dag synes jeg vi gjør en, ja, en kanonkamp i forsvar og holder Bodø nede på 24. Slipper litt opp på slutt, men vi leder trygt hele kampen. Selvfølgelig jeg aldri sikker på at vi vinner, men jeg synes gutta holdt bra trykk hele tiden, og de få spillerne som spilte gjør en kjempekamp i dag. Ja, vi skårer også ganske mye i dag. Ja, vi skårer ganske mye, men likevel synes jeg vi skal ligge på det nivået her, kanskje også mer, for vi, når vi står så bra i forsvar, så må vi få flere kontringer. Det må det si seg selv, at vi slipper inn 24 mål, og da har vi mye ball som vi ikke klarer å gjøre noe ut av. Så vi må bli enda flinkere og enda råere i kontraspillet vårt. Hva har du gjort i dagene siden fyllingkampen da, som klarte denne forvandlingen her? Vi har jobbet bra og under hele tiden egentlig. I den perioden hvor Kenny og Simon ble skadet etter Runa-kampen, så har vi jobbet veldig bra. Men det sånn, altså, fyllingen ikke et dårlig lag, men altså, da gjør vi en kamp som helt katastrofedårlig. Og i dag så får vi belønning for det arbeidet vi har lagt ned i trening. Ja, disse to ekstra dagene vi har siden fyllingkampen hjalp vel også i forhold til Simen og Fredrik å få dem inn i laget? Ja, det, Simen er, trenger bare mer i trening og ser han, han jo ikke helt 100% ennå, men så han har blitt satt på noe lavkarbo i hele jula, så, så og Fredrik gjør en kanonkamp, og det synes jeg kjempegøy at han lykkes, og det jo mange som har forventninger at han skal gjøre mye å ta over arven, eller ta mye arbeid etter Kenny, og han gjør en kjempekamp i forsvar og pøser på. Han har utrolig mye krefter, så det synes jeg gøy å se. Og Reidar er, viser litt gamle takter. Ja, vi får jo en del redninger, og så det også veldig bra, og det viktig. Og jeg synes også kanskje vi skulle ha hatt enda mer redninger, for jeg synes forsvaret står utrolig bra i en periode. Så men Reidar kommer inn og gjør en del, tar i en del 100% redninger, og det er veldig viktig. Og spesielt en periode hvor Bodø trykker litt på, og da har det en del viktige redninger som viktige for laget. Ja, og så det borte mot Stord. Ja. Da har du samme mannskapet, du har ikke noen flere tilbake da. Nei, det har vel ikke det, men det blir jo morsomt da, å kjøre en busstur opp til Stord og spille samme dag. Det blir kanskje ganske tungt, men vi har en stor buss som vi kan ligge og slappe av og sove i, så det tror ikke det skal være all verdens problem, men det gjelder å være profesjonell nok til å takle det. Og så kommer det da en lang pause, og det er vel godt for laget? Ja, det er, ja, nei, det, jeg synes vi er bra, vi har bra trykk i beina, og så vi kunne egentlig ha spilt videre, men det er alltid deilig med pause, og håper jeg at Kenny og Simon Fredriksen er klar etter den pausen, så det blir morsomt, og da får vi, tror jeg, får et ganske bra lag på plass igjen. Og da det 20 poeng igjen å kjempe for nå, resten av sesongen, hvor mange av de skal vi ha? 19. Ja. Da ønsker jeg god jul, og takk for en underholdende kamp. Takk og lenge måte, og ønsker alle som var i halen her, og alle Nøtterøy-supporter, en riktig god jul. Så ses vi på nyåret. Takk.